Ok, da viste vi i forrige time en illustrasjon som visualiserer hva vi mener med samsvar mellom to stokastiske variabler som er korrelert. Og vi sa vi kan ha både negativ korrelasjon, positiv korrelasjon og ingen korrelasjon overhodet. Kaos. Litt ulike sagt, men det er ikke så langt unna sannheten. Så hvis vi ser helt nederst på side 157 i kompendiet, nederst på side 157, så har vi oppsummert det jeg nå her sa, nemlig at når det er positiv, så drar de i samme retning, og det er stor samvariasjon. Det er stor samvariasjon da. Når det er negativt, så er det motsatt retning, og på en måte liten samvariasjon. Eller motsatt samvariasjon har jeg vel faktisk satt. Det er kanskje et bedre ord. Motsatt samvariasjon tror jeg vil ha sagt her, i stedet for liten og stor. Så tror jeg vil ha heller sagt motsatt samvariasjon, og ja, det er nesten bedre det som står her altså egentlig. Dette er egentlig bedre. Og vi fikk jo negativ da, jeg har dessverre visket ut da, men negativ korrelasjon mellom aksjepris og antall aksjer som er omsatte per dag. Og hva det betyr da? At det er negativt. Når det er høy pris, vil da det bli mange aksjer omsatt, eller få aksjer? Hvis det er veldig dyrt og høy pris, da er det få som omsatte, for det er ingen som vil kjøpe for høy pris. Så da er det få aksjer. Så det er typisk da, pris og etterspørsel er som regel negativ korrelasjon. Altså jo dyrere ting blir, jo mindre blir etterspørselen, og det er jo rimelig fornuftig. Så pris og etterspørsel er som regel negativ korrelasjon. Kan dere tenke dere et økonomieksempel på faktisk pris og etterspørsel som har positiv korrelasjon? Skal jeg prøve å spekulere i det her, og så kan dere si hva dere syns om det her høres fornuftig ut eller ikke. Sånne kjempedyre varer, for eksempel svindyre Rolex-klokka, da kommer det et sånt marked at jo mer det koster, jo mer status blir det. Slik at der kan du faktisk oppleve en positiv korrelasjon mellom etterspørsel og pris. Altså hvis du, den dyre Rolex-klokka blir enda dyrere, så kommer sikkert seg sjeikene i Arabia til å si, ja, jeg tar så dyrt at ta må jeg bare ha, fordi at det er dyrt. Fordi det er status. Ja, da kjøper jeg. Og så da er det faktisk en positiv korrelasjon mellom pris og etterspørsel. Ja? Er det? Jeg vet ikke hva det er. Er vi Giffen Gud, vet ikke hva det er. Åja, og det giffengode fra mikroøkonomi, det kjenner ikke til dessverre. Men vi skal prøve å finne det ut. Men som sagt, i vanlige normale markeder, om vi kan si det sånn, så er det en negativ korrelasjon mellom pris og etterspørsel. Så det her oppsummerer, nederst på side 157, oppsummerer dette her, og hvis kovariansen er null, så er det ingen korrelasjon, og da er det bare kaos om du vil. La oss ta et konkret eksempel på side 158. For det her ble så mye teori at vi tar et eksempel. Eksempel 4, så det er som aksjer. Eksempel side 158. Kan alle slå opp der i kompendiet, 158. En aksjemegler har 10 000 kroner som hun skal investere for. Når megleren gjør investeringen, anta at aksjeprisen på Statoil-aksjene er 200 kroner, mens Sidril-aksjene er 250, og prisen på Yara-aksjene er 500. Et tidspunkt etter at disse investeringene er gjennomført, for eksempel en uke etter, ønsker hun å finne standardavviket til verdien for investeringen. Og hun skal vite altså usikkerheten, spredningen, kvadratrot av variansen. Aksjemegleren kan statistikk og innser at det er hensiktsmessig å definere følgende stokastiske variabler. X, prisen på Statoil-aksjene en uke etter. Y, prisen på Sidril-aksjene en uke etter. Z, prisen på Yara-aksjene
en uke etter. Anta videre at en eiendomsmegler som kan statistikk har funnet ut at følgende standardavvik og korrelasjonskoeffisienter gjelder for perioden. La oss bare anta at vi vet det, og funnet ut, og det her kan, som jeg har sagt før, hvis dere har andre fag som survey design og sånne ting, så kan du finne ut det her ved hjelp av å analysere historikk. Gamle data, basert på at vi kjenner markedet, så kanskje du greier å finne ut sånne ting. Så la oss anta at vi vet det, og at vi vet at standardavviket for X, altså for Statoil-aksjene, er 10 kroner. Altså usikkerheten er 10 kroner. Usikkerheten til Sidril-aksjene er 20, og usikkerheten til Yara er 15 kroner. Og så vet vi også at korrelasjonskoeffisienten mellom X og Y, altså mellom Statoil og Sidril, den har vi funnet ut, og den er positiv, og den er en halv. Og vi har også funnet ut at korrelasjonen mellom Statoil-pris og Yara-pris er negativ og en halv. Og vi har også funnet ut at korrelasjonen mellom Sidril-aksjer og Yara-pris er negativ og 0,3. For jeg skriver her som en kommentar, funnet ut for eksempel ved hjelp av historikk, gamle data. For eksempel funnet ut via historiske data. Historiske data. Så da har vi disse tre selskapene som vi ser på. Og da gjør vi oppgave A. Oppgave A, og den består i. Anta at megleren bestemmer seg for å investere alt i olje, og fordele investeringen sin derfor mellom Statoil og Sidril. Og det var 10 000 kroner. Og det er bare Statoil og Sidril som driver med olje, og Yara driver med noe annet. Driver med kunstgjødsel. Verdien på investeringen blir da, altså verdi på investeringen, det er da antall aksjer du har i Statoil ganger pris. Pris per aksje. Dere er enige at det er verdien. Antall aksjer ganger pris per aksje. Og til Statoil pluss akkurat det samme, men nå for Sidril. Pris, antall ganger pris, det er verdien du har. Antall aksjer ganger pris per aksje, det er altså verdien du har i investeringer. Og la oss bare kalle den her da. Det antallet der kaller vi bare for A. Og så det antallet her, det kaller vi bare for B. Og det er jo bare en konstant. Så da kaller vi det små bokstaver. For dere husker hva var regelen, hva var store bokstaver og hva var små bokstaver? Små bokstaver er bare tall. Men store, det dedikerer vi ofte til variabler. Altså stokastiske variabler. Slik at pris, hva det var for noe ifølge oppgaven vår. Hva er X for noe? Det er jo prisen på Statoil-aksjer. Og hva er prisen på Statoil-aksjer per definisjon?
Og hvis vi har bjørnar antall sidrilaksjer, og hva prisen på en sidrilaksje? Ikke i tall, men i bokstavsammenheng. Det Y. Slik at det her, det A gange X pluss B gange Y. Det altså verdien for investering. Jeg skulle kanskje skrive et overskrift her, men la oss bare gjøre sånn. V for verdi på investering. Sånn som dette, hvor A, det antall sidrilaksjer, og hvor mange aksjer får vi da? Det jo, vi var enige om å dele, bruke 10 000 kroner, og 50-50 mellom sidril og Statoil. Så det 5 000 på hver. Så antall aksjer, hvis det 5 000 kroner, 5 000 kroner vi skal bruke på dette her, og hvor mye koster en sidrilaksje? 200 kroner. Det var prisen på sidrilaksje. Og hva 200? Da ser vi at den nulleren der går mot nulleren der. Og nulleren der går mot nulleren der. Så det 50 delt på 2. Ja, det riktige dette her, ikke? Ja. Riktig. Så det, men se poenget her nå. Den, vi kan stryke nullere. Innser dere det? Slik at den nulleren der går mot nulleren der. Og den nulleren der går mot nulleren der. Og vi står igjen med 50 halve. Og 50 halve, det tar vi i hodet. Og hva kan vi si om benevningen? Ja. For dette er jo bare et antall, og det har ikke benevning. Så dette her er bare 25, det. Hva prisen på sidrilaksja? 250. Vi skal bruke 5 000 kroner. På sidrilaksja, og hver aksje koster 250 kroner, da får vi den del på den antall aksjer. 500 delt på 25, ja, da må jeg jukse. Ja, 20. Ingen med navn. Antall. Ok, så kommer oppgaven, og den må vi lese nøye. Hvor stort standardavvik til verdien av investeringen en uke etter at investeringen er foretatt? Standardavvik til verdien. Hva er det de spør at det er oppgaven matematisk sett? Hva er det de spør at det er oppgaven matematisk sett? Standardavviket til verdien. Standardavviket til verdien. Hva er det vi skal finne matematisk sett? Ja, men hva er det matematiske uttrykket vi skal finne? Skal finne. Standardavviket til verdien. Denne her er de spør etter i oppgaven. Dette spør de etter. Hva er de spør etter matematisk? Ja, kvadratet til variansen, eller sagt på en annen måte. De spør etter sigma til... Verdien de spør etter. Standardavviket til verdien. Og hva er verdien?
Når man spør etter standardavvik, det verdien på investeringen. Og hva verdien på investeringen? Det V. Dette verdien på investeringen, V. Så det denne de spør etter. Sigma av V. Standardavviket til V. Og standardavviket, det et mål på spredningen eller usikkerheten på verdien til investeringen. Jeg trenger litt tavleplass, så kan jeg viske ut det her. Er det greit? Vi husker, la oss bare skrive det ned da, for oss selv. Her. Vi trenger tavleplassen. A, hva det var lik? 25. Og B, hva det var lik? 20. For da kan jeg, det litt stort uttrykk, så da trenger plassen. Man kjøper dere den, for det her er viktig. Er dere enige at det er dette uttrykket vi skal finne? Standardavviket til verdien, og verdien til investeringen, er V. V for verdi. Ok, oppgave A. Sigma av V. Og det er like hva for noe? Hva er sammenhengen mellom standardavvik og varians? Ja. Dette tror jeg det største kvadratrotet dere har sett. Men hva varians da? Ja, forresten, jeg vil ta en mellomregning til. Her. Dette er det samme som variansen av. Og hva V? Og X pluss BY. Kjøper dere den? Nemlig at varians til V er samme som varians av den der. Eller litt mer spesifikt av V-en der. Er denne. Enig? Nå skal vi gjøre en liten analyse til. Det er grovt, veldig grovt sett. To typer, ja, om vi kan kalle det generelt, objekt som vi skal se på. Det ene type objektet er vanlige tall. Og den betegner vi ofte med små eller store bokstaver. Små. Det andre objektet er variabler. I dette tilfellet så er det hvilke typer variabler. Stokastiske variabler. Og dem betegner vi med store eller små bokstaver? Store. Det er riktig. Dette er variansen mellom en stokastisk variabel pluss en annen stokastisk variabel. Har vi en formel for det? Oi. Har vi en formel for det? Hva er det der lik? Variansen til en sum, hva er det lik? Er det noe som kan diktere med?
A I andre. Variansen til en ene. Pluss. B I andre gange. Variansen til en andre. Pluss. 2. Arne Bjørnar, gange. Kovariansen til hva for noe? Ja, til kovariansen til de to stokastiske variablene som vi ser på. Ja. Den der, den har vi, funnet ut på grunn av historiske data. Vi kjenner markedet, og vi kjenner hva tidligere meglere I Nasdaq I New York har gjort før, så vi kjenner litt dataen, og den informasjonen viktig for oss. For da har vi greid å generere dette her. Men søren, det jo standarder vi ikke kjenner vi. Det var litt dumt da, for det jo variansen vi trenger. Det var litt dumt da. Det jo variansen vi trenger her nå. For å regne ut dette her, så det jo variansen av x vi trenger, men vi har jo ikke den. Den jo ikke oppgitt. Det var dumt. Hva gjør vi? Det jo kanskje vi ikke får til noen hva vi har da. Hva variansen til x da? Ok, la oss se på en annen måte. Hva sammenhengen mellom standardavvik til x og variansen til x? Standardavvik lik? Kvadratrot av variansen, ja. Ja. Så hvis vi har ligninga 7 lik 7, Litt trivial ligning da, men la oss si det. Det jo, da det riktig å si det at 7 I andre det samme som 7 I andre. Enig? Ok, la oss kvadrere det her på begge sider. Sigma blir sigma, ikke sigma I første, men sigma I andre. Bra. Sigma I andre x. Og hvis du kvadrerer kvadratrot, hva får du da? Da får du bare hva for noe? Jeg tror det rett, men dere sier det så lavt. Hvis du kvadrerer den der oppe I den I andre, da får du bare variansen da. Så når vi har standardavviket, så har vi automatisk variansen. Kanonbra. Nå kan vi sende inn tall. Men ikke før. Og nå kan dere få lov å diktere med. Hva Arne? Kvadratrota. Hva Arne for noe? 25. Og hva A for noe I virkeligheten? Hva fysiske... Hva var det for noe dette her? 25? Ja, riktig. Og det en sa, antall Statoil-aksjer. Hva Bjørnar? Antall Sidril-aksjer, stemmer. Så vi 25 Statoil-aksjer I andre ganger variansen, og variansen til Statoil I andre er viktig. 10 I andre pluss. Og hva Bjørnar? 20 I andre gange variansen til hva for noe? Sidril. Og hva
Hva er variansen til sideril? 20 I andre, pluss 2 ganger Arne, som 25, ganger Bjørnar, som 20, ganger kovariansen. Uff. Har vi den, eller? Søren ikke sikkert vi får til en oppgave her, da. Vi har jo ikke kovariansen, den ikke oppgitt den. Den ikke oppgitt. Det jo ro som står der, ikke oppgitt noe annet. Ja, jo, og så det standardavvik, da. Søren her. Hva gjør vi nå? Hva gjør vi nå? Ja, hva det? Hva dette her for noe? Ro og vekst og y. Ja. Og hva korrelasjonskoeffisienten ro og vekst og y definert ved? Hva ro og vekst og y definert ved? Delt på. Hva vi skal dele på? Standardavvik av x, ja. Stemmer det? Ja. Stemmer det? Kjenner vi den? Kjenner vi den? Kjenner vi den? Kjenner vi den? Greier vi å finne den da? Løse med den her, med hensyn på den her alene. Hva får vi da? Kommer vi gange med på begge sider? Hva kovariansen til x og y? Er dere enige at den gitt ved den her? Dere som greier å forklare med hva jeg har gjort her? Hva som skjer I overgangen derifra til dit? Hva som skjer her? Ja, vi kan gjenta det hun sa høyt, så alle sier det. Jeg løser med hensyn på kovarians alene. Altså, jeg vil isolere den der, så den blir for seg selv. Og hva man gjør da med å få vekst av karen der? Og hva gjør jeg da for å få vekst av karen der nede I kjelleren? Ja, da må jeg gange med dem. Når jeg gange med dem, så får jeg det samme her, og så strykes den der, men da igjen på andre siden. Enig? Den kjenner vi. Hva var den lik? Den kjenner vi. Den 10. Den kjenner vi. 20. Og hva blir det her da? 0,5 ganger 10 ganger 20. En strekk foran, ja, og en strekk bak.
Nå kan vi sette inn i kalkis. Og da får vi Får vi her lik 972 nok. To strek bak og to strek foran. Og da spør jeg spørsmålet. Den aksjemegleren her som kunne like så godt vært på Nasdaq I New York, skal gjøre investering og bruke 10 000 kroner som hun skal investere 50-50 mellom Statoil og Sidrill. Da får hennes investering en verdi. Den verdien på hennes investering har en usikkerhet, for ting kan jo både gå opp og ned på børsen. Standardavviket et mål på den usikkerheten som hennes investering et offer for. Og hvor stor usikkerhet har hennes 10 000 kroners investering? Hvor stor usikkerhet har verdien til hennes 10 000 kroners vurdering? Standardavviket, som et mål på usikkerheten til hennes verdien til hennes investering, 972 kroner. Kan vi si det en gang til? Standardavviket på hennes verdien på hennes investering har en usikkerhet på 972 kroner. Det et mål på usikkerheten. Du enig? Du uenig, ok. Hva du uenig med da? Ok, det noe feil I kompendiet? Ok, hva blir det riktige her da? Kanskje gjort feil I kompendiet. Hva blir det riktige? 568 da. Ok, men det bra. Da skal jeg ta og rette opp det. Flott, takk skal du ha. Men det her riktig, ikke det? Ja. Såg dere hva som ble gjort feil? Jeg har satt inn feil her nå. Skal vi se. Hvis vi ser her. Da har jeg, ser du hva jeg har gjort feil? Jeg bare satt inn 0,5 uten noen gang I 10 og noen gang I 20. Ser dere det? Ja, det også feil, ja. Men nå vet jeg, det her, nå vet jeg hva feil. Nei, skal vi se nå. Ja, det der kovariansen som den, sant? Enig? Og så... Ja, og det der, det den tieren der, det den tieren her. Enig? Og den sigma y'en der, det den tjueren der. For det jeg satt inn da, jeg satt inn for kovariansen, jeg bare satt inn feil I kalkisen. Det riktig det som står der, bortsett fra det siste. Det skal nok være 568. Man ser dere, jeg har bare satt inn da, for kovariansen, så har jeg satt inn det der nå. Jeg har bare gjort en liten kalkisfeil. Det har jeg gjort. Så det riktig som står der, borte fra at her skal det stå 568. I følge det. Ja, det riktig. Jeg har glemt Arne. Det har jeg precis rett. Det har jeg glemt. A og B. 20 og 25 har jeg glemt. Det forklaringen. Bra. Kanonbra. Derfor må jeg gjøre opp igjen alle forelesningene mine til neste år. For å rette opp sånne små feil. Jeg kan ikke bare sende ut denne videoen her til neste år.
Men det bra. Da tror jeg vi lærte litt av. Så langt I det kurset her, så litt forenklet sagt, så har vi repetert det meste parten. Det vi lærte I kapittel 1 har vi nesten repetert I andre kapittel, for du så analogien og symmetrien. Det ene var veldig likt det andre. Bare litt mer generelt. Så det var relativt likt. Nå skal vi begynne på noe som helt nytt I forhold til det vi har lært før. Helt nytt. I morgen skal vi begynne med sentrale sannsynlighetsfordelinger. Så da ikke I stand til lenger å si det at jo, jeg henviser til det analoge eksempelet I de tidligere kapitlene. For det her såpass nytt at det kan jeg si, et stand-alone-kapittel som et eget kapittel for seg selv, bokstavelig talt. Det ekstremt viktig det kapittelet der, og et av de mest kjente læresetningene I statistikk, eller et av de mest kjente teorema som det heter I statistikk, heter Central Limit Theorem. Bare google det når dere kommer igjen, Central Limit Theorem, og dere får enormt mange hit. Det, sammen med mange andre ting, skal vi lære om I kapittelet her. Blant annet en ting som jeg ville nevne. De sannsynlighetsfordelingene vi har sett på så langt, har utelukkende vært diskret. Altså hakkete, om du vil. Tellbar. Her skal vi lære om kontinuerlige fordelinger, blant annet normalfordelinger, som den aller viktigste I den sammenhengen. Den normalfordelingen kontinuerlig, den glatt. Den skal vi lære om I morgen. Da snakkes vi da.